Heimsmal 9. Vinna, nyskapan og understøverkjærve. Gerandstavren til åkken hunker sammen, tog vi til veier, tog, el, internet, og kunne kjøpe vører som framledet lengt bortsett fra åkken og flottar her. Men samfunnet vi lever i det har ment seg gjennom flere 100 år. Miskøyes i 1600-tallet sette utenaverdgjeren så smått gongt av tøknelige menneskene i Vestrømmen. Utenaver kolveltingen av okkara samfunnet for det visser og metelige store bæter for livskårene til de ønstakka. Men omkvarve og veverleie til okkon sera nekv avvirska av hesare menning. Tog skulle verksmyer og fyrirtøkker mennast, så der gjerast møyra boradikker. Ikke øynans skulle der gagnuta tilfengi betur og sleppa undan ørsle. Men vifhevnda brøydingar skulle gjerast utom framløslu hottun og tøkne som vi kjenner i det. Møvelagar for utnøye i en lande treider av understøverkjervenon og i landen. Fyri å kunne hava utnøverlitt virksomhet skal et VR-kjerve være og støvvøyding av streime, internettet og vattnet. Utbygging av understøverkjervenon i Londonon gjør det lettere at hava framløslu virksomhet og at få selt framløyde vørner. Betre understøverkjerve bøter øysene livet til borgarnon og i samfunnet. Og i nekvån London her inntøkken lav, ravere framløsla fra middelen anna landboneie og nomsvinno, ofta største parstren av inntøkkegrundalænen til landene. Men hetta merker så at London missa til mørvire som gørskingen av vøren gjevor. Samstundes gjør hetta boskapen i landene vikvamman motvis svøtjon i raverebrusen. Menning av understøverkjervenon øker inntøkkemøllagene til landene. Det samstundes vil lagt av at menningen borardig og skapar arbeid ved sømelige arbeidsomstøven, kan det minke fatakadømme og bøte livet omstøvene til mennesken. Heimsmal 9 snur seg å bytja sterk understøverkjerve, fremja fevnande og borardigan utna og at stola nøyhugsan. De smarre utnaverlondene skulle hava futjarligan og takneligan stol fra Røyk og London til å bytja fysiskt understøverkjerve, så som havner, veier og elnett. Hette tøtninga mykje, tog vører skulle kunne flytast begge innlendes og midtlenlond, og etgång skal være til begge borardikka orsko og internett for rymelig prus. Her atret skal det være lettere til småvun og myelstøren visjon at få bankalån og etgång til nødtjar marskneier, her de kunne selja sine vører. Atlanen vi heimsmale 9 øysene å styrke alt sjåa samstarv gjennom vitanardøyling, gransking og nøyhugsan. Hetta kan gagna selja fatakon London. Og i en samstarve mellom Etiopia og Danmark sykja vid hvordan nøyhugsan og vitanardøyling kunne skapa god urslit. Danmark har hjulpet Etiopia ved å menne etiopiska mjölkavisje. Og i Etiopia det nekv bøten som ikke får livsnøy og fødsloevne. Og tog det 2 lokal mjölkavisjefærden å framleie et fødslorukt yoghurt som fatakfolk i Etiopia øyne har råd å kjøpe. Ved hjelp fra flere danske fyrirtøkken og fellesskapen har de etiopiske mjölkavisjene finnet vitan og hjelp til å menne fødsloinneholdet og smaken i yoghurten. Samstundes har lokale bønder som utvider mjölkavisjen og yoghurtet finner vitan om mjölketøkkene og røgnføre, så tar kunne framleie møyre og bedre mjölk. For i ønstakka bøndan merker verskatlanen at etterspurningen større og prisen hakre av mjölkene. For i mjölk og utnøyen merker det at man har ment en boradikan handelshått. At det tog at samstarve mennene mjölkar utnøyen i Etiopia, hjelper da bøndene ved å få hakre inntøkket. Hjelper til ved å strujast imot det at folk ikke får livsnøy og fødsloevne, minkar årsl i framløslene og skapar samstarv tvørst landamørsk. Tog ikke heimsmal stender ensamalt, og saman kunne de brøyde heimen. Om du vil vite mer, kan du vidje heimasøyna snær.fo/heimsmal.